Jeg har alltid vært en veldig travel person. Jeg har alltid likt å jobbe. Ja, plutselig så det ikke noe. Ok, sånn det da. Pensjonisttilværelsen kan jo bli litt lang, litt tung. Alle de erfaringer, alle de tingene jeg har opplevd, all den læringen jeg har fått og tatt. Altså, det blir mye mer enn bare ha en jobb. Take some time and really look. The colors, the moon, the subject, or anything else you notice. And really think about it. Ferske blader, men det trær som har falt I vannet, døde trær. Det noe verdt å bruke tid på, liksom? Men det har han gjort det. Og så det liksom, det vannet ikke helt perfekt heller, ikke sant? Alt jo liksom sånn som det egentlig den ikke blitt sminket. Det så fint. Min historie jo det at jeg tittet I en vindu og tenkte, åh, det en butikk for meg. Så ble jeg stående og pratet med dem, og vi ble veldig godt kjent, og spurte de meg om jeg ville vanne for å avlaste de som jobber her, fordi du ser, det mye planter. Alle kan relatere til at sånn det. Dette naturen, ting dør, ting faller I vannet, ting råtner, ting gror. Det fase for alt, ikke sant? Men det går an å gjøre noe ut av dem. Og den fasen der hvor du ikke lenger har en full jobb, hverdag, jobb og ting, så går det an å gjøre noe ut av det. Du må oppleve det motsatte for å sette pris på når du endelig lander. Nettopp derfor det bildet. Tilbake til det bildet. Man har malt det fordi det sånn det Ikke fordi det så vakkert, eller det så... Ja, det vakkert I seg selv, for det sånn det Ja, jeg liker det. Jeg liker det bildet veldig godt.